Kom inn, kom inn! Det er bra! Kjempebra! Bra, Johan! Bra, Johan! 10.44! Det er bra, Simen! Ja, veldig bra! Kom igjen, kom igjen! Bra, kom med Jason! Bra! Ja! Bra! Så kom med Trond Olav! Kjellig! Bra, Trond Olav! Ja! 10-10! Ja, det er bra! 11-10! Kom igjen, Herman! Nei, han er på gang, det er ikke tvil om det. Bra. Ja. Ja. Heia, heia! Heia! Har vi 8 mann i mål da? Nå er det 8 mann, ja. Heia! Ja. Kjempebra. Kom igjen, kom igjen! Kom igjen, Håkon! Ja, Håkon! Helt opp, helt opp! Bra! Ja, litt da! Bra, Håkon! Kom igjen! Ja, heia! Kom igjen, kom igjen! Der! Kom igjen, kom igjen! Kom igjen! Ja. Kom igjen, det er bra! Bra! Det er bra, Stav. Kom igjen, Arne! Kom igjen, Mathia! Jeg glemte det. Jeg lå planen av rytmen hele veien. Og så når vi kom til deg, det er jo bare så fantastisk. Nei, jeg har bare tenkt at det er litt bedre. Ja. Ja, det er kanskje det var en samme kveld. Ja. Den er lagt ut samme kveld. Jeg skal gå på linken til utfordringen. Ja. Ser du det? Nå går vi inn på bestriver. Hvor mange har du nå? Kom igjen, Ask! Ja, men du må ha trykk i vei. Så skal du få det på tre. Hytt inn, hytt inn! Hvor er det mål? Nydelig.